Løvold har siden 1938 vært viktig for nordnorsk næringsliv og havets arbeidsfolk. Driften har tilpasset seg i takt med nye behov og etterspørsel. I nye moderne lokaler på Indre Havn i Bodø er alt lagt til rette for at levering av varer og tjenester skjer på en trygg og effektiv måte. I eget hus har vi fortøyningsberegnere og ingeniører som sikrer riktig kalkulering. Fortøyningssystemer i havet er selskapets spesialitet, fra design og prosjektering til produksjon. Vi innehar kompetanse på alt fra håndarbeid til avansert teknologi. I produksjonen sørger fagarbeidere for at alt blir gjennomført på 100% forsvarlig måte. Løvold har et moderne produksjonsverksted for vaier og løfteredskaper. Vi foretar testing og resertifisering av alle typer vaier. Hovedlagret har stor kapasitet med nytt moderne utstyr. Alle våre produkter er produktsertifisert, og i tillegg har vi eget utstyr for produkttesting. Løvold. Kvalitet i alle ledd.